Hei, jeg heter Anders Kvernberg, og jeg jobber her på Kartsenteret på Nasjonalbiblioteket. Og jeg tenkte å snakke litt grann og vise frem litt grann om 9. april 1940. For en ting som har vært sagt ofte og skrevet ofte er at da tyskerne kom til Norge 9. april, så hadde de bedre kart enn nordmennene hadde selv. Så de hadde fått taket på mystisk vis. Og så tenkte jeg, det er jo egentlig ganske lett å finne ut om det er sant eller om det er en myte. Fordi her i samlingen så har vi alle de tyske krigskartene som de hadde med seg. Og en ting som er litt interessant egentlig, det er at altså det bygget her som jeg står nå på Solli plass, det var bygd i flere omganger. Og den fløya der som kanskje flest har vært, Østfløya der den store lesesalen ligger, den var påbegynt i 1939 og var bare ytterveggene som var ferdig 9. april. Så de ble rekvirert av tyskerne og brukt som lager. Så mens det var drift i bygget under krigen, så sto det vakta der, og ingen slapp inn i den delen av huset. Og når de dro sin vei i 1945, så gikk jo folk selvfølgelig inn der for å se hva det var de hadde holdt på med. Og der lå det mange, mange, mange tonn med papirkart. Det hadde vært, de hadde 20 sånne lager rundt i landet. De la igjen flere hundre tonn med kart. Og hovedlagret deres var her i bygget vårt. Og de kartene har jo vi selvfølgelig tatt vare på i dag. De har vi her. Da går det jo an å på en måte se på dem, og så spore hvordan fikk de tak i kart over Norge, og er det sant at de hadde så gode kart over Norge? Vi skal ta en liten kikk på dem, men jeg kan jo nevne en annen ting også, som ofte har vært sagt. Og det er at da keiser Wilhelm var i Norge på slutten av 1800-tallet, og frem mot Første verdenskrig, så skal han ha kartlagt Norge i smug, med mannskapene sine, og bygde opp en sånn kartbibliotek som tyskerne brukte i 1940. Og det stemmer ikke. Det ville de ikke hatt kapasitet til. Også kartoppmåling og karttegning på den tida, på slutten av 1800-tallet, det var enormt ressurskrevende. Det tok 100 mann, cirka 20 år, å måle opp ett fylke i Norge. Og da måtte de gå på alle fjellene og gå langs alle elvene, og bruke veldig lang tid. Det hadde ikke keiser Wilhelm greid å gjøre på noen få sommerferier. Det de derimot gjorde i 1940, tyskerne, eller i 1939, det var at ambassadøren, den tyske ambassadøren i Oslo, gikk ned på en bokhandel på Karl Johan og kjøpte et komplett sett med kart over Norge, som han sendte ned til Tyskland. Og faktisk, der er jo enda historien, han som jobbet på bokhandelen, han fikk en uggen følelse, fikk litt sånn ugler i mosen, så han sendte en sånn bekymringsmelding, kan du si, til forsvarsledelsen om at nå driver tyskerne å kjøpe opp fullstendige sett over kart her. Skal vi sende det? Det finnes en lovhjemmel for å ikke gi det til dem. Men forsvarsledelsen sa, nei, det går bra. Ikke plage oss med sånt. Liksom. Så de kartene gikk nedover til Tyskland, og der ble de umiddelbart tatt imot av en sånn, et militært trykkeri som gikk gjennom og redigerte dem om til tysk standard, da, til tysk system. Med det rutenettet, den fargeleggingen og den tegnsettingen som de var vant til. Så når de kom i 1940, så hadde de med seg hundrevis av helt nytrykte kart som var laget til sånn at en tysk vernepliktig kunne lese dem akkurat sånn som man var vant til. Jeg skal ta og vise frem et eksempel på de kartene. De er veldig store, og de er veldig mange. Hovedkartserien i 1-100 000 bestod av ca. 200 blad. Og tyskerne hadde med seg paller på 200 eksemplar av hver av dem. Så du kan gange 200 ganger 200, og i tillegg har du bykart og fylkeskart og veikart og alt sånt da. Så de hadde i hvert fall veldig masse. Dette er et av kartene. Og her ser man jo at de har satt inn det her rutenettet sitt, og her har de klippet sammen to forskjellige kart, montert det sammen for å få et komplett bilde. For de kartbladene de kjøpte på Karl Johan var jo heller ikke oppdaterte alle sammen. Det her er det norske kartet over ombukten ved svenske grenser. Det var det som var til salgs i 1939. Da var det
sist oppdatert i 1897, og sannsynligvis oppmålt en 10-20 år før det igjen. Så både nordmennene og tyskerne hadde 40-50 år gamle kart å gå etter. Men hvis man ser her, så ser man at den tyske versjonen er helt lik. Den har ikke noen ny geografisk informasjon, men den er satt sammen av flere kart fra forskjellige plasser, og den er omredigert til å passe til, til tysk mønster, da. Og alle tegnene og tegnsettingene og stedsnavn og sånn er oversatt til tysk på siden her. Hvis spørsmålet er om tyskerne hadde bedre kart enn de norske 9. april, så hadde de ikke det. De hadde i grunn akkurat de samme kartene. Men så vet vi jo det at veldig mange av de norske styrkene 9. april var dårlig forberedt og dårlig utstyrt. Mange hadde ikke ammunisjon, eller biler, eller mat. Noen hadde ikke uniformer. Og veldig mange av dem manglet kart. Og jeg har lest en sånn rapport som ble skrevet etterpå fra en avdeling som gikk i 4 dager uten kart og uten å være lokalkjent til de kom til en togstasjon. Og der fantes det et lite lokalkart. Det var på Dombås. Og da tok de og tegnet det av med blyantstump på matpapiret sitt. Åt de opp brødskivene i full fart, og så tegnet de opp på matpapiret. 4 eksemplar, så hver troppsleder fikk et lite kart over området. Og det var der som det første slaget med tyske fallskjermstyrker var. Det første fallskjermslaget i verden. Da hadde de norske kun små kart de hadde tegnet selv. Og da kan man jo forestille seg hvor sjokkert de ble når de ble tatt til fange av tyskerne, og fikk beskjed om å peke ut på kartet hvor hen det lå flere norske styrker. Og så tar tyskerne fram en stor palle med 200 sånne helt nytrykte, detaljerte kart over området. Det må ha vært ganske spesielt. En annen artig ting med sånne tyskerkartene her er jo at under krigen så ble det forbudt å ha kart av en viss målestokk, detaljkart. Det var ikke sånn at de gikk rundt og tok alt sammen, for det hadde de ikke kapasitet til. Men det ble ikke solgt noe, og de konfiskerte det når de kom over det. Og i 1945 så var det en stor mangel på kart i Norge. Det var liksom mange som... Man fikk ikke tak i kart. Orienteringslagene, idrettslagene hadde ikke kart. Og vanlige folk hadde ikke kart. Men staten konfiskerte jo de her flere hundre tonnene med tyske kart. Så mens de ventet på at man kunne komme i gang og produsere og måle opp nye moderne kart over Norge, så ble alle de her tyskerkartene solgt ut privat til folk. På bokhandler og satt i omløp da. Så veldig mange sånne ligger rundt omkring på loftet og i kjellere. Og hvis man bor i et gammelt hus og går opp på loftet, så kan det godt være at det ligger en bunke med tyskerkart der. Og de er ikke, i dag så er de ikke sjeldne og verdifulle eller noe sånt, men de er en veldig interessant del av Norges karthistorie og Norges historie.